Kan vi ta det her på nytt? Velkommen til Bit for Bits stresstest. Her sitter jeg med Trond Agerdal. Yes. Lars Andreas Aspesæter. Tre kjente pianister. Lars And... Nei! At de går an. Takk da. Tre musikalfilmer. Sound of Music, Fame og Chess. Den her kan du klare. Ok. Tre sanger om byer. Ja, men jeg har ikke en nivs. Nei! Kan vi ta det her på nytt? Det beste at du klarer ikke å si et ord engang. Jeg synes du var flink. Det kan du ikke si. Nei, men takk.